Vi er i Swahiliwood i Tanzania for å bli filmstjerner. De holder ikke auditions her, så eneste måten å bli oppdaget på er å bli med i en teatergruppe. Der er vi nå fullverdige medlemmer. I Tanzania har vi enda ikke fått noen filmroller. Vi driver fortsatt med teater og dans på teatersenteret. This is what we have to do to be film stars. You have to drum and dance. Yes, to be drum and dance. Nyota wa film. Yes. Okay. Also, I received a good news for you. Yes. Okay. I received a call. Yes. From a superstar here in Tanzania. Okay. Really? Yes. Yes. Jacobo Stefan or JB. JB. Yes. What did he say? He said that he wants to play a movie with you. Oh my God. Jacob Stevens, eller JB, er en av Tanzanias største og mest berømte filmskuespillere. Han har spilt i hele 47 filmer, som for eksempel Senior Bachelor, Innocent Case, Tanzanite og Well Done My Son 1, 2 og 3. Han er også en kjent produsent og regissør. Nå er toget i gang. Nå ruller vi. Neste dag drar vi for å treffe selveste JB. Mens vi venter på han, dukker han jammen opp på TV. Det er veldig mange som spør oss om vi, eller hva vi jobber med, da, om vi er skuespillere. Sånn, så jeg føler det er litt sånn vanskelig å si nei. Altså, det vi må gjøre hvis de spør oss om sånt, så er jo bare å smøre på. Ja. Fordi at hvis vi kommer her og er sånn, nei, vi er egentlig bare komikere, så har vi ikke sjans. Og de, får jo ikke sjekket det, så vi får bare si at vi har spilt i alt som finnes av filmer. Og... Hvilke filmer har du spilt i? Ni Liv, Døden på Oslo S. Engelsk. Nine Life, The Death on the Central Station. Ok. Olsen Band Junior, 1, 2, not 3. I played in Haze. By Ones Sound? Yeah. Yes. Good morning. Dette er altså JB. Han kommer rett ifra filmfestival. I got now 3 awards. 3 awards? The last one I got 2 days ago. Okay, what award was best that? Best actor. What kind of award? Best actor? Best actor of the year. Everyone we talk to, they say JB is the man. Let me show the picture. Yeah? Ah. Oh, yeah. Look at that. Washindi wa filamu. Show the camera. Hi, mann var 2 dager siden på awardshow. Jeg føler vi har funnet en riktig mann. Best actor, Jacob Steven. Hæ? Huh? Det er ikke noe kødd. Samtidig har Magnus av alle ting fått en rolle i et gateteater. Nå er jeg på vei til mitt første egne oppdrag uten Bård og Vegard. Jeg har fått et oppdrag fra teatergruppa vi har vært på. Så nå er ballen i gang å rulle. Hello. Hello, how are you? Nice to meet you. Yes, with you too. My name is Lazaro, do you? Magnus. Oh. You seem to be my twin, huh? Yeah. We are twins. Yeah, we are twins. This is great. Karibu. Thank you. You're welcome. Thank you. Karibu, sir. So how tall are you? Me? Yeah. 1 meter. 1 meter? And I'm 2, so that's... You're 2, so I'm halfway. Yeah. How heavy are you? About 90, 95. Oh! Too heavy? Too heavy. You're too heavy. Can I try to lift you up? Jeg vet ikke hva slags rolle jeg får, men det skal handle om afrikansk ekteskap. Og jeg skal spille sammen 4 lokale skuespillere. En komedieforestilling. Who wants to be a woman? Who wants to accept the woman in the wedding ceremony? Who likes to be? Be free. Do you want to be a woman?
Can you be a woman? Sure. Yes. Mens Magnus driver med sitt, får vi vite titelen på filmen vår. Den fantastisk. Police Lockup. Police Lockup? Yeah. Oh! So it's a lockup. Can you tell us about the plot? Police Lockup. Selv om det høres ut som en actionfilm, handler den om noe helt annet. Nemlig om en kvinne som er notorisk utro. En av oss skal spille elskeren hennes. Okay. Will there be action? Are we going to fight or... If there'll be fighting with that guy, yeah? Yeah. It'll be nice, huh? Yeah. Oh, yeah. Yeah. Yeah, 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 we have to put it. Okay, yeah. Good. We have to put it. I think we need Anna. That's good, that's good. Oh, that's good. Gateteatret handler om et afrikansk ekteskap der kvinnen, altså Magnus, blir banket av mannen sin. Selv om temaet alvorlig, skal det fremføres med komikk. Dear Olg. Nå driver vi og går opp scene for scene og finner på litt mens vi går. Jeg tror bare det at jeg er kvinne blir en suksess uansett. Så nå er jeg African bride. Yeah.